Åsebest. Åsebest. Oi, oi, oi. Den som står imot er en ingen. Dette blir en lang battle hvis Asperger klarer å reverse sweepen. Reset the bracket. Ja, klarer de å komme forbi alle de dansmatchene fra Dorka? Ja, det er det. Du får game 10. Nei, men han er alltid innenfor Waydash dansmatch-rekkeudet fra Airfox. Du vet den kommer. Ja. Og så mens han driver med det, så Clash Cancer også, som blir truffet, så prøver han på det. Mm. Det never ending that. Det er konstant dansmatch rundt han. Han er aura med noen pack. Det er sånn jacket glitch, jojo jacket, nesomlegg, ja. Bare med dansmatch. The hitbox of a dansmatch stuck to. Ja. Nei, veldig skummelt å gjøre. Så setter jeg mail i sin spil. Vet du hva han bare gjør? Han går dit! All for langt ut. Åh, hva da? Han ble brent. Play with fire! Du kunne ikke burn! Men worked out. På en måte. Han overlevde. Føler at mistet spis. Det er en liten bit kunnskapet. Oi, oi, oi. Han lever. Og så får han kombo. Oi, oi, oi. Åh, nice. I tipperen. Oi, oi. Åh, han lever! What? Hva faen er det? Det var down tip. Men han lever. Vi ser om han klarer å komme seg helt inn og så på. Nei, han prøver ikke. Åh, ja! Så du venter. Oi! Dork, please! Jobber så hardt for å komme tilbake. Ja, mamma bare, let's go, Sopo! Og så drev jeg sånn. Nei, faen. Dette gidder jeg ikke. Oi, oi. Ja, veldig fin. Hvordan er de lårene egentlig? Er de sammen, eller er det bror og søster? Kan du ikke være i spørsmål? Jeg tror det er søsken. Ja, det er litt smart. Så lenge ikke begge deler, så er det kanskje greit. Ja, det var det da. Alt er gang! Er det heit, så er det greit. Ja. Er det gress på banen, er det lov å spille? Er det noen flere? Ja. Yes, men da var det kuteskapen som var første. Ja. Får vi bare en helt clean sweep 3-0, eller? Blir det oppoverbakke for Asperger? If so, med Cantrix så kan det jo bli et annet. Oi, går ikke sånn. Wobbling er ikke bannet i doubles. Wobbling er bannet i singles, men ikke doubles. Det vil si at han står fritt til å bruke det, men slipper det. Han slapp ledge for tidlig. Oi, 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 oi. Rett i tippen. Veldig kjapp dashdown. Nice. Damn. Nesten sikkert at Boffe kunne melde seg på alene i Davos. Og hadde ikke bare kommet til Davos. Det er ganske gøy det. Å melde seg på alene. Spill. Spesielt uten computer, synes jeg. Så er det sånn, bare konstant 1-2 situasjon. Ja. Men er det da 4 stocks til alt sånn, eller skal du da ha 8 stocks? Nei, 4 stocks, ja. 4 stocks, ja. Ja, det er hekt. Veldig disadvantage, for å si det sånn. Han har slått Dork og Jungfest allikevel. Dork og Jungfest? Ja. Nei, kutter du det? Har du det? Ja. Selv med Jungfest sine precise smasher. Ja. Jeg tror han spilte Mario. Ja. Jeg sier jeg spilte Fox. Var det et game, eller var det et set? Det var et set. Sær? Ja, det er jeg ikke mener. Og du spilte? Fox. Fox. Mye bedre enn Gen. Ja, det var det jeg tenkte på. Det med Gen, det tror jeg nesten er imot.
Obvious for at jeg skummel alene I Dobbles. Fick flop, hva mener du? Det vel Fick, det en fra Bergen. Åh, oh, ok. Oh, begge var ved kanten, så, så denne smashen kommer til å være en av dem. Åh, oh, han ble litt støkk under banen. Gikk ikke an å bombe. Åh, dobbelt bøtt. Kommer alt. Nice. Selv om du smashet her ut av den ene Foxen Nuffer, så var den andre børn der, vet du. Så var det bare vegg med gulv for Foxen. Offer på 69%? Ja, han landet da. Han landet. Åh, så vidt! Ja. Offer lever. Offer lever alltid. Åh, den... Åh, nice tips. Da det bra. Det regner. Ja. Ja. Greit. Asperger's on the board. Sånn helt uironisk, Aspergers. Ja. Yeah. Why? Eller det ironisk? Ikke helt sikkert. Hva var det da? Hva skjedde nå? Åh, ja, det var pop-up. Nei, den er da. Ja, ja, ja. Spennende. Han dør, iblant. Det man bare nødt til. Han må regne med svin. Men han vet ikke helt hva hun driver med alltid. Det kul. Det spiller så godt. Det ikke lov, de ute, vet du. Throw there. Nice. Sweet spot til ledge. Oi. Ok. Stålig på counter. Oi, bare light shaker. Han ville til kanten. Hvorfor tror jeg ikke lever med Sammy lenger? Eller nei, det glemte deg borte. Oi. Nice. Nei, det ikke for noe grønt. Godt jobb, det er seik. Oi, ja. Oh, altså det kan. Oi, nice. Oi, oi. Åh, det var litt vekk. 28% var det worth. Jeg tror de gjorde en nett loss der, dessverre. Åh, oh, han landet ikke. Han landet ikke. Oi, oi, oi. Backer det. Jeg tror... Åh! Oh. Han bryr seg ikke. Kommer fortsatt med en sånn sjøgøy. Ja. Oi, oi. Åh, oh, wow! Ja. Det farlig med ledgen på banen. Åh, oh, nice! Så bra, helt bra. Åh, sweet spot er under! Sweet spot er under counter. Det er så precis, men... Absolutt mulig. Sjelt man faktisk får punish av counter og særlig likevel. Så denne counter definitivt bra å gå for I slike situasjoner. Kombo, 10 meter siden begge to. Åh, hvis jeg går inn. Hva det de driver? T-posing-seremonien, hvor det heter. Hæ? T-posing-seremonien. Ja, selvfølgelig. Hva det? Som jeg har gjort. Invoke the old gods. Åh, den tekken er jo. Ja. Åh, oh, det ikke noe skjold igjen på våffet. Ikke håp. Åh, oh, tar han rett før han. Åh, wow, våffet er så sleip. Åh, den øppinnen var perfekt her. Ja, ah, det var vavlingen. Ja, nå, here we go, boys. Brult. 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 Det som du glemmer det. Du glemmer at det eksisterer gjennom hele matchen. Nei, wobbling av banna, DQ! Oh. Wobbling av banna, DQ!
för den banan kan sätta väldigt stoppe för Waffles sina shenanigans. Ja. Det är något som kommer till med mig. Ja. 20-30% till. Jag tror inte Isis har så mycket emot banan som egentligen i den här matchupen, men det är ju bra. Rätt in i basen. Combos! Åh, han går tillbaka. Vänta, jag ser folk springa. Oj, tipper du så? Åh, pianapo. Oj, han kan bara shina. Shina, alltså döda. Hade hoppat allt. Men nej, gick ikke. Oj, gick ikke. Ja, det var det för en sang? Hassmacker akkurat ikke. Vi kan ikke makke spukke. Det jo... Hva han heter? En turbut? Nei. Han som har en smurfesang og sånt. Ja. Plus att tända sången. Ja. Man har nog inte en sån. Ja, det är jag. Men det är ju inte. Ska vi chatta? Jag tror jag har. Har du hört chatten för? Hvis noen har navnet hans, chat. Kom igjen, chat. Hallo. Ja. Hva som har den der plus att tända sången och allt det där? Åh, det är det. Oj, bara Firefox. Satsa på att den hitboxen ska göra ett land. Va? Oh, ja, det är som sånt defensive. Vad hoppar. Vem? Det är fortsatt med Bobbing. Bobbing är fortsatt in play. Åh, det är svärt. Åh, nylig pick. Ska du få en kamp? Oj, oj, oj. Men det är present. Det är present. Han har 2 stocks också. Varför tar han inte stocken? Nej, det är bara present, sa jag tar den. Jeg synes det egentlig dumt. Han kan bli boblet 2 ganger, liksom. Ja, men hvis han begynner å boble, så bare tar han sokken. Oi, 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 oi. Ta sokken, ta stokken. Oh. Ja, nei, er okay, nå er han død. Ja. Nei. Ja, ja, GG. Alright, 2-2. Da blir det game 5. Mulig bracket ja. Reset fra Aspergers. Hvorfor var det han driver og knasker på? Jeg så han begynte å knaske med en gang av det da. Fyll opp energi. Oi, oi, oi. Hva det snakket om i price pool her? Vet du? Han har ikke det. Sorry. Så, jeg tenkte noe fint. Åh, heldig, hva var det for noe? Er du? Oi, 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 oi. Ja. Veldig bra å vente på sidebenen der, Bilsen. Dette tror jeg er vel en av de beste startene de har hatt for det til. Fikk 2 stocks uten å ta noe særlig prosent, 20% ish. Ja. Vi ser om du ikke, ah, den var jo. Bare holde på ledelsen. Jeg føler også sånne dance matcher fra Dork fra Dremsen. Utrolig tidlig, ja. Er det så feil deg på 50, så er det sånn. Ah, ja, ok. Åh, den er stille. Snakker vel. Ikke noen annen. Litt stort, men prosentlig. Han har sportet. Oi. Det er bare død, det. Åh, nå får gimmet. Åh, så restig. Nei! Da var gamet snudd, da. Plutselig liden tilbake igjen i kuteskapen. Så fort kan det skje. Ja, Marth er for god. Marth er open. Alright, da er vi even. Dette er basically dobbelt FD. Det er super.
Så god start. Jeg ser på at det ikke impacter hvordan de spiller. Jeg vet ikke hvordan mindsetet på de to, men jeg regner med at den ganske stålharde begge. Hva faen sa jeg? Nei, ok. Det 100% begge folk som spiller. Ja, la oss kanskje. Dobbel tippers. Da det helt dead even, boys. Fy faen, så spennende det. Hvis kunnskapen får tatt ett stokk, så tror jeg det alltid. Det kan snu selvfølgelig. Stil! Randler da også. Hvorfor kommer tilbake? Hvorfor tilbake? Mobile er innflytt. Presidenten var nødt til å finishe den waffle-stokken. Ja. Men, han gikk for å hjelpe til det også, ikke? Var det det? Nei, han misset... Eller jo, den ene som gikk han for å hjelpe, og så bra det. Så. Ikke den beste de har. Jeg tror det over. Ja. Alright. Cutest boys, ta grand finals! Gratulerer til AS, som best.